Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte fjærer på Volkswagen Golf 3 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern forhjulene. Bruk en pipenøkkel nummer 10. Skru bremseslangen fest og brakett fra sjokkestrut. Bruk en pipenøkkel nummer 18 og en kombinøkkel nummer 18. Skru løs mutteren og fjern støttdemperens nedre festebolt. Bruk en pipenøkkel nummer 22. Skru løs det øvre festet på fjærbeinet. Fjern fjærbeinet. Sett fjærbeinet på fjærkompressorverktøyet. Bruk en pipenøkkel nummer 21. Skru løs toppfestet på fjærbeinmonteringen. Fjern den øverste festet, støttelageret og øvre fjærkopp. Ta bort fjæren. Installer fjæren. Installer fjærens øvre feste og øvre fjærsete, sikringsskive og øvre beinfeste.
Plasser støttdemperen i hjulbuen og festen. Bruk en pipenøkkel nummer 21. Stram det øvre støtdemperfestet. Bruk en pipenøkkel nummer 18 og en kombinøkkel nummer 8 og tenne strammutteren som fester fjærbeinet til styrespinndelen. Bruk en pipenøkkel nummer 10. Stram bremseslangen, feste brakett til sjokkstrut. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.